Welcome back to a new video här på min kanal. It's a been a while, men that's okay. Jag har varit lite avkopplad. Det är många grunder till det, men det ska jag komma tillbaka till senare. Jag vill inte börja med allt det här idag. I den videon här ska jag snacka lite om håret mitt. Men före jag gör det så tänkte jag bara att svara alla de som spör hur tid det kommer uppehållsvideo. Det kommer snart. Jag håller på att redigera. Det tar tid, för det vi må jo pusse opp på samme tid, sant? Det kommer en oppussingsvlogg i løpet av neste veke, bare sånn, bare så dere vet det. Men denne videoen her, den skal egentlig handle om håret mitt, så that's what I'm gonna talk about. I tillegg skal dere få en liten rabattkode av meg. Hvis du bestiller teamet gjennom Fixit-appen og skriver Anniken i kommentarfeltet, så får du gratis kur i vasken når du har fresher deg opp. I tillegg til at du får 2 for 3 på alle hårprodukter. Denne rabattkoden her gjelder fra 29. oktober til 11. november, så du må bare tøyre på det 2 uker fra nå. Den koden her gjelder på Flokførde og Floke i Øster, så hvis du fra området, så må du bare hive deg på. Forrige veke var jeg igjen inne på Floke hos Alice for å heise opp extensionen mitt, for det har gått nesten 2 måneder siden jeg heiser opp, så det var på 10, kjente jeg. Frisørturen kan dere se her. Så fikk vi heise opp igjen håret mitt. Når du har tape extension, så er du nødt til å heise opp hver andre måned, fordi at teipene vekser i løpet med ditt naturlige hår, så det vil jo bare dette lenger og lenger ned. Så derfor er du nødt til å stramme det opp igjen da. Når jeg var hos frisøren, så kom jeg på at i forrige vlogg så spurte dere jo ganske mange spørsmål om tape extension. Så jeg tenkte at i denne videoen her skal jeg bare svare litt på spørsmålene dere. Så jeg er litt hei, bare en liten kjapp igjen. Hvor lenge varer tape extension? Det kan være opp til et år, det kommer helt an på hvor flink du er til å ta vare på det. Er det stress å ha tape extension? Jeg synes ikke det er stress at no way, fordi dere som har fulgt med litt her da, dere vet at jeg brukte clip-in extension i 5 år, inn og ut, inn og ut, inn og ut, hver eneste dag. Så det å ha tape-in extension i hele tiden, der jeg slipper å ta det inn og ut hver dag, det er helt fantastisk for meg. Det eneste jeg kan se for meg er stress med tape extension, er at hver gang du dusjer, så er du nødt til å føne håret, eller du må ikke, men du burde gjøre det da. Det kan jo være litt vanskelig når du har dårlig tid for eksempel, eller hva så helst, men utenom det så er det, jeg kommer ikke på noe annet enn positive ting med det. Føler du at du får vasket håret skikkelig? Jeg føler jeg får vasket håret skikkelig, og selv om jeg kjenner deg fester der, så må du bare passe på at du kommer godt innimellom, og så lenge du kommer godt innimellom, så har du vasket håret skikkelig selvfølgelig, så lenge du spiler det ut. Så ja, håret mitt er rent når jeg dusjer det, for å si det sånn. Hvor mye koster det å ta tape extension? Det kommer litt an på hvilken lengde du vil ha på håret. Hvis du vil ha veldig langt hår, så koster det jo mer. Men hvis du bare vil ha litt sånt hår, så koster det litt mindre. Hvis du bare vil fylle litt i, så koster det mindre. Jeg har vært veldig heldig og fått dette sponset i et samarbeid med Floke Førde. Men før, når jeg brukte clip-in extension, så brukte jeg 2000 kroner cirka på det andre hver måned. Og andre hver måned, 2000 kroner, det blir ganske masse penger i lengden, i et år i hvert fall. Så hvis du ser på at det håret her kommer til å vare i et år, og du deler opp månedene, så blir det plutselig billigere likevel. Så hvis du er sånn som bare bruker extension av og til, så blir det her dyrt i forhold. Men hvis du bruker extension sånn som jeg gjorde, så kommer du til å spare penger på det. Hvis tape-in extension er noe du vurderer, så kan du reise til din Floke-salong, og så kan du spørre om priser og alt det der, så kan de gi dere konkret svar på det. Kan det ødelegge håret? Jeg har hørt sinnssykt mange skrekkhistorier om folk som mister håret sitt, som får sånne spotter uten hår når de tar av tape extensionene. Og det er en av grunnene til at jeg har ventet med å gjøre det her også, fordi at jeg har vært livredd for at håret mitt, som om det ikke var ødelagt noe fra før, skulle bli mer ødelagt. Men i forrige veke, da jeg fikk se hvordan håret mitt så ut under det her, så fikk jeg helt sjokk for håret mitt, det har blitt masse tjukkere, det har blitt lengre. Og det virker som håret mitt får hvile skikkelig godt når det er på. Og det har sikkert noe med at jeg tok inn og ut extensionene hver eneste dag.
og det ødler nok mer. Men frisøren min sier at det ødelegger ikke i det hele tatt. Og den typen hår jeg har er Hairtalk extension, og det er noe av det beste extensioner du kan ha. Det er så lite hår på hvert beste at det blir ikke tungt for håret, og derfor mister ikke du hår heller, og det ødelegger heller ingenting. Men det var egentlig alt jeg hadde for den lille videoen her. Hvis dere har lyst til å bruke rabattkoden, så kan dere bare klikke dere ned her, så kan dere få en liten oppsummering av hva den var. Jeg håper dere likte videoen, at dere subscriber og alt det der, så snakkes vi i neste video. Goodbye!